pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og dagens episode, den har vi kalt nye KI-verktøy i Teams. Og Eva og jeg, vi hei på deg, Eva, forresten. Hei! Vi har fått med oss en av kollegaene våre, Jon Erik Liebermann, som jobber i fagmiljø for IKT og læring på Høgskolen Østfold sammen med meg og Eva. Og Jon Erik, velkommen til oss. Tusen takk. For de som ikke vet hvem du er, kan du fortelle litt kjapt, hvem Jon Erik? Jo, Jon Erik han eller har vært lærer i mange år i grunnskolen, jobbet i barne- og ungdomstrinnet der, og så gikk jeg over til å jobbe som rådgiver i en kommune som i nærheten av høyskolen, og så har jeg jobbet litt på høyskolen i Østfold nå da, ved siden av. Og i det siste har du brukt ganske mye tid på å sette deg inn i disse nye verktøyene som har kommet i Microsoft 360-verden. Og vi skal prøve å konsentrere oss om Teams i dag, men vi skal også touche noen av de andre verktøyene. Microsoft har vel gitt et navn på norsk som jeg synes ikke det beste, kanskje. Læringsakseleratorer. Direkt oversatt fra Learning Accelerators på engelsk. Og Jon Erik, jeg tenkte det første vi kunne snakke om, det jo oppgaveverktøyet i Teams. Nå det stadig flere skoler som forlater tradisjonelle LMS'er og går over til å bruke Microsoft Teams i stedet. Og der har du jo hatt et oppgaveverktøy som i stadig utvikling. Og vi må vel si at for å få en del av disse stordriftsfordelene med å se for eksempel data på elevene over tid, da må kommunen ha aktivert noe som heter Insight. Kan ikke du aller først fortelle oss hva det Insight for noe? Ja, som du sier, kommunen må aktivere KI-delen i Teams. Insights tilgjengelig for alle som standard i Teams. Det på en måte der alle statistikken sammen seg, på hva alt elevene gjør, når de inne i Teams, hva jobber de med, når gjør de oppgaver på døgnet, altså det ganske mye du kan se inn i Insights. Og det finner du i Teams på venstre menyen, så det heter det Insights på norsk også. Trykker du der, så får du på en måte statistikk over elevene dine, klassen og så videre da. Og ideen at Men det ikke alle kommuner som har aktivert dette her av personvernhensyn. Jeg vet for eksempel at Oslo kommune har valgt å ikke aktivere det, så her det ikke sikkert at alt vi diskuterer i denne episoden tilgjengelig i kommunen din i forhold til hva man har valgt å aktivere og ikke aktivere. Ja, og spesielt også på de tingene vi skal se på KI, altså generering av tekst i Teams, så det også noe som aktiveres i kommunen. Så hvis du prøver selv når du kommer på PC-en din, og så vil det ikke fungere, da det fordi de ikke aktivert enda. Så da må du eventuelt høre med de som har med det å gjøre, da, hvis du er interessert til å se på det. Som vanlig så denne podcast-episoden både på alle de store podcast-plattformene som lyd, men også på YouTube. Og vi skal som vanlig si at det en visuell støtte, for Jon Erik kommer nå til å starte og dele skjerm. Vi skal prøve å være flinke til å fortelle hva vi ser på skjermene, men Jon Erik har fått tilgang til en del funksjonalitet som vil komme i våre klasseteam når vi starter opp til høsten, og noe av det vi kommer til å se på der allerede i dag. Så aller først, Jon Erik, fortell oss litt om oppgaveverktøyet og hva som nytt her. Ja, fordi i oppgaveverktøyet så det jo helt sånn basic utgangspunktet, så lager du en titel, og så lager du en instruksjoner, og så skal du legge på da ulike former for filer, eller det som du nevnte tidligere, læringsakseleratorer, eller diverse ting du kan legge til da. Det som nytt nå, det at hvis du skriver en titel, som du bare velger et titel nå, når du bare velger addisjon, for eksempel som en titel, og så skal jeg skrive en instruksjon om hva elevene skal gjøre i denne oppgaven. Sånn, så da dere skal jobbe ved addisjon. Det som skjer nå, som helt nytt, det at når jeg begynner å skrive i instruksjonsfeltet,
så kommer det opp en liten sånn bunnlinje med forslag til å videreutvikle instruksjonene. Og det da basert på den KI, egentlig den chatbotten til Microsoft her, hvor den da legger til tekst. Så jeg har nå fått noen valg. Jeg har en legg til detaljer, legg til trill, legg til en gnist, det skal jeg forklare hva snart er for noe, legg til læringsmål, eller tydeliggjør begreper. Så han gir noen forslag basert på det jeg har skrevet inn instruksjoner. Så hvis jeg nå for eksempel velger å legge til detaljer, så vil den begynne å generere en del tekst om det som den mener er mest logisk i forhold til begrepet addisjon. Og nå kommer det ganske mye tekst opp. Det kommer mange ulike trinn for hva elevene skal gjøre i denne instruksjonen. Og nå får jeg to muligheter. Enten kan jeg beholde teksten som den har generert for meg, eller så kan jeg generere på nytt. Nå velger jeg bare beholde, bare for å vise. Så nå har den lagd da fem trinn. Jeg som lærer da, hvis dette hadde vært på småtrinnet, så hadde dette blitt alt for mye tekst. Så læreren har full kontroll etterpå på å fjerne teksten de vil, eller redigere som de vil. Det er ikke bare et forslag til tekst da. Eva, du som er veldig god til å vurdere tekst veldig fort, hva synes du om kvaliteten over dette som kommer ut her? Nei, dette her er jo bare en jeg håper å si, en slags oppskrift for elevene for hva de kan gjøre, da. Altså en god måte å jobbe på, og sånn her forstå tillegg, som jeg synes kanskje er et litt sånn rart begrep inn i dette her, og så skal man øve, og så skal du sjekke svarene dine, så kan du utfordre deg selv med litt vanskeligere oppgaver, og så øve regelmessig, så det er, for meg så er det litt sånn, det er helt greit som en instruksjon, du får opp noen forslag, men det er også litt sånn, skal du leve lenge, så må du spise sunt og være aktiv. Det er litt i samme gata, for min del da, det blir litt lett. Føler vi liksom at dette er veldig sånn direkte oversatt fra engelsk? Ja. Veldig preget av det, ja. Så det er helt tydelig at her er det ikke tenkt mye norsk, her er det en direkte oversettelse fra en generert tekst på engelsk som ikke er sett mot norske læreplaner og norske forhold. Det stemmer, og noe av det som jeg også tenker da, det er det her at man må på en måte forstå det at dette er kunstig intelligens, vi snakker ikke med en matematikkekspert her nå. Altså noe kontekst vil ligge bak, men dette er jo språkmodeller som på en måte produserer tekster. Og da blir det litt sånn at fagbegreper for eksempel blir fort borte, det kan være kontekster som blir rare for oss, det kan være kulturforskjeller. Som vi tenker som at man kan ikke tenke det at det her kommer det på en måte et læreverk i matematikk sånn umiddelbart, man må være kritisk, men at det er et godt utgangspunkt, det tenker jeg da, hvis du har noen ideer og fyller på med litt ting, altså jeg synes jo, altså punkten i seg selv der er helt ok, og som en sånn repetisjon at sånn bør du jobbe liksom, forstå hva du skal gjøre og det, jobbe med litt vanskeligere ting. Og sånn som i matematikk så er det mye trening også, det er ikke gærent sånn sett, men det gir heller ikke så mye, det er på en måte min kritikk av det. Da fortsetter du om Erik. Ja, for jeg tar det faktisk da, legg til en gnist, det er også sånn typisk engelsk oversettelse, for det betyr egentlig at man legger til sånne små ikoner under de ulike tinger, så han legger for eksempel til et forstørrelsesglass ved siden av forstå tillegg, og oversettelse på addisjon til tillegg er jo noe vi ikke bruker så mye i norsk, det er sjeldent de sier at i dag skal vi lære om tillegg, det er en rar måte å snakke på, men det er små grafiske indikatorer altså som skal ja. Støtte teksten ja. Men samtidig så fjerner noe skridsformateringer, og det er litt sånn føles litt sånn beta ut dette her. Men du har, liksom, du har flere muligheter, du kan forenkle teksten, du kan ta og gjøre den veldig mye kort igjen. Så det er liksom bare for å jobbe med teksten, da, for å liksom, gi en inspirasjon eller gi en liksom, tips til hvordan å komme i gang. Det er det jeg ville kanskje tenkt på da, altså tatt som utgangspunkt og selv redigere teksten, så det tilpasser min elevgruppe på hva vi skal jobbe med. Men akkurat nå så trykker du på generelle læringsmål. Hva synes du om læringsmålene som kom opp, Eva?
Ja, altså læringsmålet som står her jo å forstå begrepet addisjon, øve addisjon med ulike sett med tall, utvikle ferdighetene og sjekke svarene for nøyaktighet, utfordre deg selv til å forbedre addisjonsferdighetene, dyrke en vane med regelmessig praksis for tillegg. Altså her har vi den her litt sånn loss in translation problematikken igjen. Dette her jo egentlig bare læringsmålet som basert på de fem trinnene som var tidligere. Men nå har jo heller ikke Jon Erik på en måte gitt noen særlige instruksjoner annet enn at det skal handle om addisjon. Han har jo ikke sagt noe hverken om trinn eller type addisjon vi snakker om. Er det å legge sammen to siffra tall? Er det, altså, hva er det han har tenkt man skal gjøre? Hva er vanskelighetsnivå? Sånn at foreløpig så vil jo læringsmålet være veldig vanskelig å definere, fordi den rett og slett ikke har noe å definere læringsmålet fra. Og så vil jeg si det med gnisten, fordi at det tok litt tid for meg når jeg ChatGPT lager jo veldig mye sånne gnister i og når du skal ha tekster ut. Da tok litt tid for meg å oppdage det at de faktisk hadde en sammenheng med tekstene det sto med da. Så når Jon Erik sier at det her et forstørrelsesglass, så det fordi du skal på en måte se nærmere på ting eller utforske noe. Og jeg så når jeg lagde om fotosyntesen, så fikk jeg en sånn liten plante opp og sånn, og en sol og noe greier, og jeg, til å begynne med tenkte jeg det bare var pynt da, men det peker faktisk i noen retninger. Men vi, altså, det lider litt av det samme, at hvis man prøver å lage god kontekst inn, altså lager en sånn starttekst av instruksjoner, så får du da bedre resultat når du genererer tekst. Det som alle andre bruker sånne generative språkmodeller, at de begrepet shit in, shit out, altså hvis du gir dårlige instruksjoner, så får du dårlig tilbake. Så det handler om å skape gode instruksjoner, så får du også spart tid da. I hvert fall i håp om det. Hva er det snart? Vil du vise oss? Ja, det neste nå jo at nå har jeg bare skrevet overskriften at det to sippet tall vi skal addere, så har jeg lagt opp noen læringsmål. Og då, det jeg tenker nå har jeg lyst til å lage en vurderingsmatrise, altså sånn med kriterier og nivå da, til elevene mine, så de kan få en vurdering tilbake. Og da på høyre side da, så får man en sånn liten knapp som står legg til din rubrikk. Rubrikker i Teams har vi jo hatt en god stund, og det jo en veldig god måte å drive vurdering på, men det ganske vanskelig å lage de gode vurderingskriteriene, min erfaring da. Og så det tidkrevende å lage gode vurderingskriterier, i hvert fall i sånn matriseoppsett. Men nå jo den nye kommet inn at du kan generere disse rubrikkene da, ved hjelp av kunstig intelligens. Så har det kommet en knapp, en sånn lilla diamantknapp, som heter opprett rubrikk ved hjelp av kunstig intelligens. Så trykker jeg på det, så bare gir jeg det titel, ikke sant? Så kan det være addisjon med to stykker på. Språket norsk bokmålsmiljø. Og så, da skal du velge hva det rubrikken skal evaluere. Og da det sånn, hva innebærer å addere to siffra salen? Og de sier at, ja. Har du noen forslag, Eva, til hva vi skal ha her? Ja, altså, det jo forståelse av addisjon. Og i det så ligger jo dette her med å forstå mengder som vi bærer inn. Så tenker jeg de fleste liksom kommer til å evaluere det på om svaret riktig eller galt, naturlig nok. Men jeg tenker jo det her at på min del, hvis jeg kunne velge fritt, så ville jo jeg ha snakket noe om det, og det kommer helt an på oppgavesettet, men å snakke om strategier inne i det, du vet jo det min lille kjepphest i matematikken. Å si for eksempel det her at man kan tenke seg at man har et sett med sånne addisjonsstykker som det her, med hvor man da skal velge hva slags strategi man skal bruke, altså det vil være best om man skal bruke standardalgoritmer, man skal bruke kompensering og så videre. Det ville jo jeg ha vurdert i en sånn type oppgave. Da har vi fått noen ideer fra Eva, da skal vi la KI-en generere matriser for oss, Jon Erik. Nå lar jeg forstå oss addisjon, forstå mengde, riktig svar, strukturert oppsett og løsningsstrategier. Trykker jeg neste nå, så spør han okay, hvilket årstrinn dette snakker om. Dette da 5. klasse, sier jeg. Og så spør han okay, hva skalaen, altså hvordan skal vi vurdere det, hvilket skala. Og da, det som jeg synes er morsomt, da heter utmerket bra,
ganske bra, og så hopper han rett til dårlig. Det er ingenting imellom der. Så den synes jeg litt sånn spennende. Jeg vil kanskje ikke kalle det for dårlig, men da har han mulighet til å bytte ut dårlig da. Så skriver jeg heller mindre bra. Siden vi er litt nostas på det greiene. Så da har han lagd en skala, og så skal jeg da velge hvilke kriterier. Og nå, selv om det jeg skrev i stad, de egentlige kriteriene, så gir han meg nå forslag, ikke sant? Forståelse av addisjonskonseptet er forslag da. Nøyaktighet ved å legge til to sifrede tall. Altså her kan man legge til vilkår selv, det er vel kanskje det jeg vil gjort, men for å spare tid nå, så velger jeg de han gir meg forslag på. Og når jeg har lagt de fire som han ga meg forslag til, så trykker jeg opprett rubrikk ved hjelp av kunstig intelligens. Og da lager han hele rubrikken med basert på de kriteriene som vi satt da. Nå får vi et oversiktlig oppsett her med noen forslag av autogenerert innhold. Og Eva, språkeksperten, matematikkeksperten vår, hva synes du om det første som kommer ut av boksen fra KI-en her? Altså, dette er jo noe av det som vi vel generelt egentlig ser med vurderingskriterier som blir generert på den måten litt uavhengig av hva slags KI-plattform du jobber i. Og det er at den blir veldig generisk i formen. Jeg tenker jo det er at den er jo riktig i seg selv. Hvis vi ser på for eksempel forståelse av addisjonskonsept, så sier man liksom både utmerket at man demonstrerer en dyp forståelse av begrepet addisjon, inkludert egenskapen til addisjon og dets anvendelse i virkelige scenarier, til en mindre bra, som du har kalt den som opprinnelig er dårlig, som er, viser en begrenset forståelse av begrepet addisjon med minimal forståelse av egenskaper og anvendelse. Og det er klart det er at det, hvis du er en erfaren mattelærer, så har du en idé om hvordan dette ser ut i praksis. Du vet noe om, ja, jeg ser her en begrenset forståelse, eller at, eller jeg ser en dyp forståelse, for eksempel. Men mitt ankepunkt mest ut rent bortsett fra at det er veldig sånn generisk, er at den er veldig lite anvendelig overfor elever. Hvis vi skal snakke om vurderingspraksis, altså dette er ikke noe du kan levere til elever som de kan si, ja, jeg ligger på dette nivået her. Det er for den gode læreren som på en måte vet, og den gode læreren hadde sannsynligvis ikke trengt å ha hatt en rubrikk, fordi at han vet hva han ser etter, eller han eller hun eller en vet hva han skal se etter. Jeg vet hva det vil si å beherske addisjon. Da vurderer jeg disse punktene. Jeg hadde ikke trengt denne rubrikken, og for de som er ikke så erfarne, så er jeg ikke sikker på hvor mye han hjelper, og så i forhold til elevene, så synes jeg ikke han hjelper i det hele tatt. Liksom der, vi har mulighet her nå til å redigere, har vi ikke det, Jon Erik? Jo da, jeg kan gå inn med enkel rute og redigere det jeg vil, men da er jo litt problemstillingen hvor jeg har nesten mer tid å redigere alt det han har generert enn å lage, fordi hvem er rubrikken for? Jo, han er jo for elever, for de skal få tydelig tilbakemelding på ulike kriterier i oppgaven. Og så er det også en oversikt for læreren for å se hva de mestrer og ikke mestrer. Men jeg satt dette av 5. klasse, og jeg har jo selv vært lærer i 5. klasse, og veldig få av mine elever i 5. klasse hadde forstått hva som egentlig er et stort i hele tatt i disse rutene, så det krevde ganske mye bearbeidelse av tekstmaterialet. Så jeg er ikke sånn super imponert over denne genereringen. Det som jeg synes kanskje det verktøyet her er bra til, er jo måtte forhold til inspirasjon til disse kriteriene, kanskje. Men selv om disse rutene, det synes jeg... Gjerne at vi gjør et forsøk på direkten, Jon Erik, og det er også å generere 2 år yngre. Hvis vi går tilbake og genererer disse rubrikkene på... Du sa jo at dette var i 2. klasse. Hvis vi nå går ned til 3. klasse, for det er ofte det jeg anbefaler i forhold til generering av teksten, når man skal kunne forstå den, så er det et bra triks å juge ned 2 år på alderen. Skal vi se, hva tenker dere nå? Ble det mer forståelig for 5. klassen hvis vi utgav den for å være en 3. klassing? Han bytte ut begrepp som scenario, for eksempel, har blitt til situasjoner. Det er en enkel... Ja, det har blitt litt kortere setninger og sånn, men likevel da, hvis jeg går ned og ser på anvendelse av løsningsstrategier, som på en måte jeg kanskje er mest opptatt av, så vil jeg jo si for en 5. klassing å vurdere seg selv til om man er
konsekvent og kreativt bruker en rekke løsningsstrategier for å løse tilleggsproblemer og demonstrere et høyt nivå av fleksibilitet og uavhengighet. Så tenker jeg det at Eva på femte trinn, som var ganske god i matematikk og ganske god i lesing, og som hadde et ganske stort vokabular, ville nok ha tenkt det at er dette meg? For jeg skjønner egentlig ikke hva de sier for noe her. Ok, da har vi egentlig konkludert med dere at på nåværende tidspunkt så ikke dette her, det kan fungere for læreren, men det gir ikke veldig mye mer ballast for å skjønne tilbakemeldingene som elevene får. Dette her jo et forbedringspopulær potensial fra Microsoft, for Microsoft, for rett og slett vel egentlig få litt bedre pedagogikk dere. Ja, men jeg tror egentlig det at det som saken, det at de vurderingskriteriene som blir opprettet her, de laget for læreren. Derav også språket. Man har ikke her tenkt det at dette ting som skal presenteres for elevene, selv om vi i Norge, på en måte med vurdering for læring og den praksis, at man skal vite hva man blir målt på, har mye mer fokus på det. Så at jeg tror det det som noe av utfordringen her nå. Og så det litt av engelsk-norsk problematikken. Og nå vet jeg Microsoft har varslet med stor norsk språkpakke senere i år, så kan det hjelpe litt på disse rare begrepene. Men det akkurat som Eva sier at det nok, de tenker målgruppa nok litt feil plassert, altså. Da fortsetter vi rundturen vår, Jan-Erik. Ja, det neste vi har nå i akseleratorverden, altså din KI-verktøy, det som ligger under læringsakseleratorer. Og nå har, i realiteten, så har de gitt ut to så langt på skjermen nå, de som ser på video. Jeg vil jo se at jeg har en tredje, som såkalt preview, altså forhåndsvisning, der jeg skal se på etter hvert. Men det som alle lærer tilgang til nå, det da sånn at jeg leser fremdrift og søker fremdrift. Jeg tenkte jeg skulle vise lese fremdrift først. Da trykker jeg på lese fremdrift, og da har man nå to valg. Det skal egentlig være tre valg. Det importere en Word-fil eller PDF, eller du kan gå ut og så kan du få lov til å velge en tekst som Microsoft serverer til deg, basert på hvilket lesenivå du legger inn. Mm. Og så skal det egentlig være tredje forslag som var aktivert i går. Selvfølgelig, hvor man kan generere tekster ved hjelp av KI-verktøy det skal være sånn, de lille stjernene, så kan det stå generere en tekst da. Men den ser der var jeg hørte jo, Erik, at man overlater litt til eleven å utvikle lesehistorien, stemmer det? Ja, da tenker du på en annen sånn standalone-program, siden av. Inne i lesefremdrift i oppgaveverktøy, så det kun læreren som bestemmer innholdet i teksten. Ok. Mm. Da skal vi ta en titt på det stedet om verktøy. Ja. Nå kom det nok faktisk, jeg var bare sikkert litt treg i dag, men nå kom det tredje, altså det KI-delen opp, at jeg kan generere et leseavsnitt. Det at jeg bare skulle vise det, men her kan, bare skal vi si det, her kan læreren velge hvilken tekst de vil. Altså hvis de har et Word-dokument på PC-en sin, har de en leselekse fra boka til elevene, så kan de skrive inn den, altså her kan de legge hvilken tekst de vil, altså. Men lesefremdrift har muligheten til å generere. Så da trykker jeg bare generere leseavsnitt. Der får jeg opp noen ting jeg må velge som lærer. Jeg kan velge hva tema på teksten, si at det skal være jorda. Alderen, og da hvis de følger tipset ditt til Magnus, så tar vi to år under det som greit, så da tar jeg, hvis dette for tredje klasse, så velger jeg seksåring. Lengden da hvor mange ord man skal generere på, så velger jeg 200-300 ord. Og språk da. Og da det jo en lang liste med språk her. Skal jeg bare scrolle ned til norsk. Og da får vi opp en varsel på at norsk språkpakke ikke er klart enda, så det han gjør, han lager en engelsk tekst, og så oversetter til norsk. Så det samme kommer til å skje her, hvor vi får liksom rare oversettelser. Og når jeg har valgt i valgene mine, så trykker jeg generere leseavsnitt, og da jobber den kunstig intelligensen med å lage et avsnitt til meg basert på det jeg ga.
Vi kan ta en digresjon her. Vi hadde en diskusjon med vår kollega Sonja Jopan Nygård på et møte vi hadde her om dagen om disse tekstene, og hun var vel ikke spesielt imponert over hva som ble generert her. Nå kan jo du se hva som kom fram her, Eva. Ja, og nå tenker jeg jo litt grann at nå skal vi huske konteksten her. Jon Erik, han har sagt at dette skal være for seksåringer. En lestekst. Og når jeg ser denne teksten da, bare for å ta det første avsnittet her, våtmarker er spesielle steder hvor landet er dekket av vann. Noen våtmarker er hjem for fugler som ender og gjett, og andre er hjem for fisk og frosker. Villmarker har spesielle planter som lever i vannet, og trenger våt jord for å vokse. Og når jeg tenker på en seksåring, så tenker jeg det her at dette var vel kanskje en relativt utfordrende tekst for de som kanskje ikke engang har knekt lesekoden helt, og så var det jo satt opp 200 ord også, som kanskje også er litt sånn overkill for den målgruppa, tenker jeg da. Men dette er ikke en tekst hverken for første trinn eller for tredje trinn. Og så bærer den veldig preget av at den er direkte oversatt. For det som kanskje var enkle ord på engelsk, det er ikke nødvendigvis enkle ord på norsk. Ja, det er jo det som jeg synes er mer utfordrende egentlig denne her, det er jo at hvis jeg skulle ha lagd denne teksten for tredje klasse, så ville jeg sagt, skriv i korte setninger, skriv med enkel syntaks, unngå vanskelige begreper. Og da hadde vi fått en helt annen tekst enn det vi ser her. Ja, for du har ikke mulighet til å skrive denne instruksjonen. Det gjør den kun basert på de fire valgene. Det man kan gjøre rett under tekstdelen, så kan man velge kompleksitet. Da kan man velge enten det pil ned eller pil opp. Og da kan du da, hvis du trykker ned, så lager du en ny versjon som er det som den mener er da en lettere tekst da. Og da, i stedet for det som skjedde i stad, så er det største setningen, jeg heter nå, våtmarker er et sted som har mye vann. Så setningen har blitt kortere da. Og jeg føler også at lengden ble kortere, selv om vi på en måte definerte at vi ville ha 200-300 ord, så endte vi nå opp med mye færre ord, at det var også en del av tingene som ble tatt med her. Ja, men samtidig så er dette fortsatt en kompleksitet i teksten, som ikke er passende hverken for seksåringer, som Jon Erik egentlig ba om å få den for, eller som vi tenkte for åtteåringer. Den har jo for eksempel da, selv om setningen har blitt kortere, har vi jo fortsatt noen lange setninger, vi har litt sånn mer komplekse, for eksempel denne, de finnes over hele verden, nær hav, elver eller innsjøer, som jeg ville formulert på en annen måte hvis jeg skulle ha forenklet teksten ned mer da. Og så er det jo litt sånn, spørsmålet er jo liksom sånn, skal dette her være en tekst som bare skal øve liksom lesing, altså at du klarer å uttale ordet, at du kan på en måte lese hele setningen og med å forstå hva som står der, eller om det skal være en fagtekst som omhandler at nå skal du lære noe faglig om våtmarker i dette tilfellet her da. Det er jo også noe av spørsmålstillingen som en må ta med seg. Jeg tror vi konkluderer med at det var gøy med KI-generert tekst her, men foreløpig så tror jeg vi anbefaler oss å putte inn din egen tekst, som selvfølgelig også er en mulighet der. Men i og med at dette skulle handle om KI, så var det fint du viste oss det, Jon Erik. Men ja, La oss fortsette nå i verden, for nå kommer det noe som jeg synes er veldig spennende. Ja, før vi går litt, Magnus, så er det en KI-del til faktisk i denne her, som er helt ny. Og det er også hvis du lager egen tekst også, hvis du legger en egen tekst, så kan den generere spørsmål til teksten. Så hvis du skal sjekke, forstår eleven hva de leser om, så på høyre siden så har du en meny, og da har du noe som heter legg til forståelse. Hvis jeg huker den ja på den, så kan jeg generere spørsmål til teksten. Fordi feedback jeg har fått fra lærere som jeg har snakket med, sier at ja, forståelsespørsmål er greit, men det tar lang tid å lage den formelsen hver gang. Så her kan man generere spørsmål. Og trykker jeg på generere, så spør du, ok, hvor mange spørsmål vil du generere? Trykker jeg neste.
så tenker han litt, og så lager han da spørsmål til den teksten. Og det ble multiple choice spørsmål som ser ut som er laget I forms. Det forms, rett og slett, ja. Så her kan du selvfølgelig gå inn og redigere spørsmål hvis du vil. Det en helt, helt sånn vanlig forms. Som du da kan legge til teksten for at den skal bli... Så det får elevene opp disse spørsmålene etter de ferdig å lese, hvis jeg forstår deg riktig? Helt riktig. Men en gang de ferdig med å lese og trykker jeg ferdig, så blir de sendt til denne formsen hvor de skal svare på oppgaven. Eva, hvordan vurderer du spørsmålene som kommer opp? Nei, I forhold til fortsatt konteksten med hvilke trinn vi tenker dette på, så synes jeg det første spørsmålet utrolig vanskelig. For eksempel, hva våtmarkens funksjoner for å fjerne smuts? Og det den har skrevet I selve teksten jo at våtmarker hjelper til med å holde vannet rent ved å fjerne smuts. Og så skal du klare å tolke det over da, I det spørsmålet, og så det sånn, det riktige svaralternativ da, at de bidrar til å holde vannet rent. Mens de andre, liksom, de kontrollerer flom. Flom ikke nevnt på en måte her I teksten I det hele tatt. Det samme ikke... stormer, som det tredje alternativet med at det beskytter landet mot stormer, og heller ikke det hjem de ulike planter og dyr. Det kunne jo selvfølgelig vært et mulig svaralternativ, da, men altså selve svaralternativene litt sånn pussy, og spørsmålet litt komplekst. Det kanskje litt vanskelig å forstå hva man egentlig spør om, men helt greit. Min erfaring her at de blir bedre hvis teksten bedre. Så hvis du har lagt en egen tekst, så blir også spørsmålet bedre, for du, ja. Der du mer tilpasset. Men det da en leser som brist, og de går I fikkene vi har der. Det som skjer da, når eleven har lest gjennom, så får eleven feedback på leshastighet, altså KI rett og slett analyserer hvordan den leser, og så får de feedback på det da. Nå gikk du litt fort frem, Jon Erik. Du må fortelle litt mer om hva som skjer nå, når du sender ut denne oppgaven til eleven, for dette jo på en måte leseleksa til eleven, ikke sant? Ja. Når eleven nå viser jeg en ferdig tekst som jeg har laget som en demo I lesefremdrift, når eleven har lest inn, når de trykker lese inn, de leser teksten, så får du som lærer da hele teksten tilbake, så får du også se når elevene uttalte feil, når de la til ekstra ord, hvis de leser ord to ganger rett etter hverandre for eksempel, at de repeterer, hvor nøyaktig de I lesing, og hvor raskt de leser. Det får du som lærer feedback på. Så skal du bestemme som lærer, hva det elevene skal få feedback, da, feedback på. Så hvis du kun ønsker at de skal få vite lesehastigheten sin, så kan du markere det og si at okay, de skal kun få lesehastighet, så det de får. Men du som lærer får full rapport da. Og her kan du for eksempel sile ut sånn som at dyslektikere som meg ikke blir helt overlesset av alt for mye feedback på en gang, så du får en mulighet som lærer å gjøre en vurdering av hva skal vi fiksere på I dag før du sender dette svaret videre til eleven. Helt riktig. Og det kan også redigere fra elev til elev. Hvis en veldig sterk leser, så kan du kanskje gi enda mer feedback og gi mer konkret på den biten da. Her har du som vanlig muligheten til å gi en tekstlig tilbakemelding, og det like spesielt godt her I Teams. Det jo I videotilbakemeldingsfunksjonen som nå mer integrert inne I standardoppgaveverktøy I Teams. Den siste KI-funksjonen her inne at med en gang eleven ferdig med å lese teksten og statusspørsmål, hvis det spørsmål, så får de som feedback på at disse fem ordene synes du vanskelig å uttale. Nå skal vi øve på disse fem ordene. Så får de ord for ord, og da får de ordet, skal de velge enten å dele opp I stavelser, de kan se på bildestøtte, eller lytte til hvordan ordet uttales. Og så skal de trykke spill inn, uttale ordet, uttale ordet riktig, så får de sånn pling, pling, kjempebra, neste ord. Og så får de da flere forsøk da på ordet. Så det liksom en KI-bit da, analyserer elevens lesing, og så får de feedback da med en gang tilpasset sin lesedel da. Har du noen erfaring med det med elever, Jon Erik? For at når jeg har prøvd selv å demonstrere dette under foredrag, så mine erfaringer at jeg trenger en god mikrofon, en forutsetning for at jeg skal få en god tilbakemelding. Og så det alltid lurt å vente et sekund fra man trykker på denne knappen til man begynner å lese. For begynner man å lese for fort, så,
så hører på en måte ikke den kunstige intelligensen ordet og, og gir en dårlig tilbakemelding. Har du noen erfaring med dette her brukt på elever? Ja, det, hvis jeg skal gjøre det i et klasserom med mye støy rundt, så blir det ofte vanskelig for eleverne å gjøre det. Så det ofte best, akkurat biten er det best å gjøre på hjemmebane, og det akkurat som du sier, Magnus, vent et sekund, uttale ordet så tydelig, og så det, da det større sannsynlighet for at han godkjenner. De fleste ord, gjerne korte ord, er bedre enn lange, komplekse ord på denne testen av uttalen. Men jeg synes jo det barnslig gøy da, å få en positiv tilbakemelding med en rød stjerne og en positiv lyd ja. Og, og sånne ting fra den kunstige intelligensen når jeg får ros rett og slett av KI-en på god lesing her. Jeg har fått det spesielt gode tilbakemeldinger på, jo lærer på ungdomsskolen som har fremmedspråk, altså spansk, tysk, fransk og sånn. De språkene jeg ganske gode på, og der det forbedret tilbakemeldinger på akkurat den biten, så den de språkene ganske gode da, i leseøvdisk. Men da lukker jeg leseøvdisk, hvis ikke det noe mer å kommentere på det. Da tenker jeg at vi har lyst til å se på denne standalone-versjonen, hvis du kunne vise oss den, for nå har vi jo snakket om et leseleksetreningsverktøy som læreren initierer ut til eleven, men nå har det også kommet tilsvarende verktøy som eleven kan initiere på egenhånd eller sammen med foreldrene. Vi har jo hatt dette en stund inni engasjerende leser, men nå har vi fått ytterligere funksjonalitet, hvis jeg har forstått det riktig, Jon-Erik. Ja. Er det en webside som alle kan gå inn på, eller hvordan er dette her? Det er både en app på PC-en eller på iPad eller hva det er nå, som du kan laste med, eller så kan du gjøre på en nettside. Så det du kan på en måte velge. Nå har jeg, nå deler jeg skjermen på appen, og den helt rik på nettsiden, så det helt likt, rett og slett. Hva heter appen, og hvorfor jeg lastet den med? Den heter Reading Coach Preview, jeg på nå, men den skal ut i vanlig Reading Coach, og så blir den altså tilgjengelig for alle elever ganske snart her for Microsoft Mars-fara. Vil det si at jeg kan finne den her på App Store for iPaden og Microsoft Store for PC-en? Ja, der skal den være tilgjengelig. Ok, fortell oss hva vi ser på skjermen, for de ja. Som hører. Nå har jeg prøvd ut litt, så nå er det allerede litt grann her, men det som skjer er at når du logger inn, så får du noen valg. Du kan enten lese et tekstuttak fra et bibliotek av tekst. Før jeg går videre, så bare poenget med dette programmet at eleven på egen initiativ skal bruke det som et leseverktøy. Dette ikke noe læreren er inne og styrer og ordner til sånn. Det eleven selv som måtte stå for lesebiten her. Og målet at de skal bli motivert til å lese mer, da, det det Microsoft mener. Så hvis det har en hjemmelekse som for eksempel les i 20 minutter, så kan dette verktøyet være det verktøyet man gjør disse 20 minutter i? For eksempel, ja. Så eleven har jo forskjellige valg. Da. De kan velge å lage en egen historie da, med hjelp av AI. De kan lese fra biblioteket til Reading Coach, eller kan de lage sin egen tekst av egen fortelling hvis de vil det. Så hvis jeg nå ønsker å lage med en ny historie, så trykker jeg på den stjerna. Da kan jeg velge hovedpersonen, om jeg har lyst til at hovedpersonen skal være en katt, eller en hund, eller løve, eller bjørn, eller hva enn det er sånn, så er det på første side her, så nå velger jeg at jeg har lyst på en kanin som hovedperson. Her ser jeg antydninger til gamification også, Jon-Erik, for at her virker det som jeg kommer til å låse opp flere dyr etter hvert som jeg leser, hvis jeg tolker det riktig. Helt riktig. Her jo ideen at elever når de leser mer, så låser opp nye karakterer, de låser opp nye kontekster i historien sin, og lenger nede så det flere eksempler, vi kan ta engjøring hvis du vil, men poenget at de låser opp daglig veis, altså som en sånn motivasjonsdel, veldig så spillbasert. Jeg ser at på skjermen din så det engelske navn, vil det si at dette støttes bare på engelsk foreløpig, eller kan vi gjøre det på norsk også? Samme greia som i Teams, den store norske språkpakken kommer ikke for senere, så den ikke på norsk enda. Ok, da får du velge deg dyr, Jon-Erik. Hva velger du deg? Nå ble det en drage. Jeg veldig glad i drager, så da tar vi drage. Da blir det fantasy-sjangeren. Oh, yes.
Og så har vi lokasjon, da, hvilken setting fortellingen skal være i, og da har vi et slott og en by og en space. Ja, synes jeg du skal gå på, jeg, i og med det Ringenes Herre-fan, så synes jeg du skal dra dragen til et fjell, jeg, for jeg ser at et fjell et alternativ her. Ja, skal jeg kalle det for Smaug og kanskje, så vi i mål. Ja. Og så, da valgte jeg fjell, så da har vi dragen i fjellet. Og så spør han, ok, hva lesenivået ditt? Hvor fra 1 til 8? Og så gir han en sånn eksempeltekst på hvor liksom kompleks tekst der, hvis du velger det nivået. Så altså, i og med at vi var litt kritisk tidligere her, Jon Erik, la oss velge trinn 1 og se om vi får enkle nok tekster denne gangen. Da velger jeg trinn 1. Og nå genereres det en KI-generert tekst, ser vi over skjermen. Det tar litt tid før den kommer opp på skjermen. Den kommer opp i en funksjon som mange av oss kjenner som engasjerende leser. Og det sånn her nå, Jon Erik, at vi kan få mulighet til å få den lest opp på forhånd, eller må vi lese selv med en gang? Hvis jeg skal bare stoppe opptak. Ja, da hoppet han, det var dumt. Skal vi se, jeg hopper tilbake til real again. Ja, den, du kan få til å bli lest opp. Men han lå promptet meg en gang at nå skal jeg begynne å lese, var det han sa med en gang. Nå skal du lese. Så da måtte jeg vente. Men helt oppe i høyre hjørne så har man det som heter reading preferences. Altså det en bilde av en bok, og da kan du justere hvordan teksten skal se ut, om det skal være større linjeavstand, skal det være delt opp i stavelser. Men det ikke mulig å få den lest opp med en gang. Det du som skal lese. Ok, kan ikke du da lese litt rann? La oss da et forsøk, Jon Erik. Det jo ikke lange teksten, så nå får du spørsmålet om å starte lesing, så nå lar vi deg lese høyt denne leseleksa. Ja. Da teller ned 3, 2, 1. Daisy is a friendly dragon. She lives in a cozy cave. She found a shiny gemstone on a mountain and decides to go on a quest to solve the mystery. Og du trykker på stopp, og nå får du... Hva får du for noen tilbakemeldinger nå? Da sier han kjempebra jobba. Jeg ser en sol som står og danser og har den helt topp. Og så spør han, ok, hva skal skje i neste kapittel? Og det poenget, da skal du som du bestemme hva skjer neste. Med som motivasjonsfaktor da. Skal det enten at han møter noen alvor på fjellet, for han vet at han fancy sjanger, eller så skjer det et eller annet The Treacherous Path to the Dragon Slayer, at det skal være en skummel vei ned til dragens hule da. Så da her det en interaktiv leseopplevelse der du har mulighet til å styre fortsettelsen av historien. Ja, så hvis det veldig bra at jeg skal møte Alvan, så genererer han neste kapittel, så kan jeg fortsette å lese. Åh, jeg var så spent på den der veien ned til dragens hule. Men... Ja, sikkert denne gangen. Hvordan må du se Ringenes Herre-filmen? Ja, men motivasjonen din for å gå inn og lese ved neste korsvei den historien, Eva. Og det er jo et sterkt begrenset antall karakterer her, så det en veldig smal sti som genereres, men da fortsetter den og så videre. Men jeg tror ikke vi skal bruke alt for mye tid videre på den, Jon Erik, men da det til slutt så får du en sluttrapport på samme måte, ikke sant? Ja, du får en sluttrapport, og når jeg går ut igjen så får du opp sånn, at du kan hoppe tilbake til teksten din, at du får snakke så for neste vår da, neste, hva si det? Så jeg stilte meg, presang, en bilde av en gave, neste, som du kan låse opp, så må jeg lese 19 minutter til da. Det sånn notasjon, ok, jeg har lyst til å lese 19 minutter nå, så får du ny karakter, eller du får ny lokasjon, eller får et eller annet nytt da. Og så har du selvfølgelig sånn under på siden, så kan du velge, ok, hva har jeg låst opp, hvilke achievements, da får du oppstå, ok, jeg har lest i så lenge, jeg har en lese nøyaktighet på 39%, jeg leser ca. 63 ord i minuttet, at du får liksom oversikt over hvordan du leser kompetansen din er, da. Så her har du, ja. Kjempespennende, tenker jeg, og vi kan jo ikke vente på at han får norsk støtte. Vet vi sånn cirka når denne norske språkpakka kommer? Jeg er helt tullmessig sikker, men jeg mener de varsler seg og sommerserien. Ok, men da er det bare å vente sånn midt ut på høsten hvis vi kjenner vanlige Microsoft-tider før det er på plass. Så vi får glede oss til det. Jon Erik, nå har vi snakket masse om mye spennende. Jeg ønsker at vi også skal gå gjennom to
funktioner til, men mye enklere, tenker jeg, i og med at episoden begynner å bli lang, det at om du kan si noe kjapt om dette her med søkefremdrift og talefremdrift også. Det kan jeg gjøre. Jeg skal bare lage en ny oppgave her. Søkefremdrift, som Jon Erik skal tale først nå, et nytt verktøy som elevene kan lære seg å søke i et trygt miljø, der du som lærer har en del innvirkning i forhold til å styre retningen for arbeidene deres. Vær så god, Jon Erik. Ja. Som i likhet med lesefremdrift, så går du inn i oppgaveverktøyet, så velger du læringsakselerator, da har du nesten etter søkefremdrift. Og det som Magnus sa, altså det skaper en type lokal Google-søkemotor, hvor du har et søkefelt, og så har du som lærer, kan du bestemme, ok, skal elever kun være på norske nettsider? Skal de kun få på norske nettsider? Skal de kun finne nettsider som er på de siste 2 årene, eller skal det være for de siste 10 årene, altså du kan bestemme hvor disse siderne fra. Du har ganske mye, du kan bestemme ganske mye hva elever søker og ikke søker. Og meningen egentlig at du skal gi elevene en plattform hvor de skal bestemme seg hvilke kilder de velger, og skal forklare hvorfor de velger de kildene, så det handler om digital dømmekraft og kildelig kritikk da, som meningen med den akseleratoren. Så jeg får jo opp det søkefeltet midt av skjermen som lærer, og så kan jeg bestemme, skal elevene skrive ned forklaring? Skal elevene reflektere over hvorfor de har valgt kilden? Altså det kan du skru av på da, om du ønsker at elevene skal gjøre det. Hovedfordelen som jeg mener, det at elevene slipper all reklame. De får en søkemotor som reklamefri. Og de kan markere kilder. Så da det lett for de å finne tilbake til de kildene igjen, skal jobbe med produkter over lengre tid da. Da ligger de kildene inne i den søkefremdriften. Den også sånn at den lager riktig kildehenvisning i bunnen. Det også en fin måte å vise eleven hva kildehenvisning, hvorfor har vi det, hva vil det si, ikke sant? Så du får litt den tilnærmingen til kildekritikk da. Så det kort om søkefremdrift. Rålene et fint verksted for eleven å trene på søking i et trygt miljø som læreren har mer kontroll enn hvis man bare går ut og googler. Så et spennende verktøy som du har fått tilgang til, Jon Erik, fordi du har meldt inn akkurat ditt team til å prøve ut i demo, presentasjon eller talefremdrift heter den vel på norsk, hvis jeg ikke husker feil. Jeg var usikker på hva det skulle hete, for den heter jo Speaker Coach, eller Speaker Progress på engelsk, og det ble talefremdrift, så det ble det det ble. Dette et verktøy som du kan bruke for å trene deg på å holde presentasjoner, hvis jeg har skjønt riktig. Ja. Nå det sånn at i den previewen så får ikke elevene opp presentasjonen, men ideen at de skal kunne ha en PowerPoint der, eller en presentasjon, og så skal de snakke til kamera eller presentere til kamera, mens de holder presentasjonen, så det selve det som treningen. Så nå gikk jeg inn på talefremdrift i oppgaver på Teams, og da får jeg opp, sånn som de andre, så får jeg opp sånn meny på øyre siden på skjermen, hvor jeg kan bestemme, ok, hvilke regler skal jeg sette på elevene mine. Og det første jo titlen på presentasjonen, språket, om hvilket språk, og nå har jeg kun engelsk og spansk, for dette jo helt sånn tidlig, det ikke kommet til norske rettatt. Ubegrenset forsøk, altså hvor mange ganger vil du at elevene skal få lov å forsøke å presentere. Hvor lang tid har de på seg, hvis du vil at maks presentasjonstid 10 minutter, og hvis da elevene øver og finner ut, oi, presentasjonen min jo alt for lang, jeg måler på mye mer enn 10 minutter, ok, da det en feedback på at jeg kreder meg kort ned presentasjonen min. Nei, i forhold til det med tiden, så får jeg komme med et sånt lite tilleggsforslag. Vi begynner å nærme oss enkel og har noe som heter TeachMeet, og der har vi jo 2 minutter og 5 minutter foredrag, og det kan kanskje være en idé for mange å øve seg på den 2 minutteren her. Den kan være veldig forsvaret til det. Ja. Men det du glemte å si veldig tydelig, da, men det ligger jo i episodens titel, det jo nå at nå skal du få muligheter for å få tilbakemelding på presentasjonen din av kunstig intelligens. Yes, så det det som jeg kommer under her da. Fordi du som lærer kan jo kreve at vi skal video eller ikke video. Dette kanskje det hvor jeg vil ha et video, for da får du ganske mye feedback på den biten. Så her under skal du velge, ok, hvilke tilbakemeldinger du har lyst til å gi til eleven. Det kan være
tempo når de snakker. Det kan være om de har som fyller, som den lyder. Hvordan de tonehøyde, altså intonasjon. Uttale. De på? Og så det inkluderende språk. Snakker de om bare gutter eller de der borte, så hvordan bruker de det i språket sitt? Gjentar de seg selv mye? Eller det til slutt kroppsspråket, og da må du ha video for at du kunne tolke kroppsspråk? Men det kan være som at de ser de på kamera, hvis jeg velger kroppsspråk her på skjermen. Altså øyekontakt, avstand til kamera, og det med, hvis de har hendene mye foran fjeset, så gestikulerer for eksempel veldig mye, så får du også feedback på det. Og du vil lære hvordan du bestemmer. Jeg vil absolutt anbefale å ha på webkamera, for da får du også tilbakemeldinger i sanntid, mens du snakker, hvis du ikke har blikket på taleren, for å få litt se på publikummet ditt og sånt, nå sier jeg. Snakk litt sakte for det, for eksempel. Ja, sant? Så du får live tilbakemeldinger, i tillegg til selvfølgelig at du får en rapport i ettertid. Så nå velger du hvilke ting du vil at man skal fiksere på i tilbakemeldingene, hvis jeg forstår det riktig. Helt riktig. Så det det de får underveis da. Så du kan jo på en måte redigere litt hva det vi skal fokusere på når vi presenterer. Og når du da klar til å gi den ut til elevene, så får de den litt sånn som jeg leser om det. De trykker på oppgaven, så trykker de start, og da får de 10 minutter til, da har jeg valgt 10 minutter, det kan være forskjellig tidspunkt, til å presentere det temaet eller den presentasjonen de har jobbet med da. Men fordi jeg nå sitter i Zoom og har aktivert mikrofonen og webkamera der, så vil du ikke aktivere det i Teams samtidig, så da blir det, da tar ikke vi snakket den biten. Men det da at elevene skal da holde den presentasjonen. Da kan du jo si at vi ser jo ikke for oss at dette skal erstatte læreren, men her kan jo prosessen være vanligvis at eleven trener på presentasjonen og holder den for klassen. Jeg ser jo for meg at vi kan legge til et ledd her, at eleven lager presentasjonen, holder presentasjonen for den kunstige intelligensen, får en del tilbakemeldinger, gjør eventuelle forandringer på presentasjonen, og så holdes presentasjonen for klassen, og man får tilbakemelding fra lærer. Spennende måter å bruke kunstig intelligens på dere. Vi begynner å nærme oss en relativt lang episode. Du får æren av å oppsummere og avslutte dagens episode, Jon Erik. Så bra. Anbefaler læreren som er ute, utforsk det. Absolutt. Prøv de ulike funksjonene. Finn ut hva som passer for deg, og ikke glem at det læreren som hovedaktøren her. Det er det som har jobben om å redigere det instruksjonen og oppgaven og alt som der. Men klarer du å bruke det riktig, så tror jeg det kan være tidsbesparende, de som de har gitt ut fra Microsoft. Men som sagt, det er du som er den som sitter i styresetet. Så hvis jeg skal ta og oppsummere på vegne av Eva, så sier jeg, uten at Eva sier det selv, så vær redaktør og vær kritisk til alt mulig du får opp her, og ikke godta det ut av boksen. Og hvis du nå synes at dette hørtes veldig kult ut, en del av de tingene vi har presentert, så smør deg litt med tålmodighet. Kjenner jeg Microsoft riktig, så kan det gå både vinter og vår før disse tingene på plass. Men plutselig så dukker det opp i Teams hos deg, og du kan få lov til å prøve det ut selv. Noe på plass, noe ikke på plass enda. Tusen takk, Jon Erik, for at du ville bli med oss og dele dine erfaringer med bruk av kunstig intelligens i Teams.